Nå har han runde med spørsmål og dialog til deg som har sagt. Norge, det er jo anledning for alle sammen til å kommentere på hverandres innlegg og sånt, og gjerne da, dette er jo ikke en kranglete debatt, dette er mer sånn refleksjoner rundt åpent tema. Men jeg tenkte i hvert fall skulle ta opp en ting sånn med et innledende spørsmål, og så blir jeg bare å springe rundt omkring mikrofonen etterpå. Men flere har sagt at målsetningen med Wikipedia er å samle all verdens kunnskap. Jeg har alltid tenkt på at det er en veldig merkelig forståelse av ordet kunnskap. Da så jeg i hvert fall den første som nikket. Så da, da gir jeg denne svære tingen til deg som den første som nikket. Heidi, er det greit? Hvis du kan ta en refleksjon rundt hvilken forståelse av ordet kunnskap er det som ligger i det utsagnet og en problematisering hvis du har. Ja, jeg var vel kanskje litt grann innom det, men det er en film jeg har sett som heter Vantage Point, og det er en film som beskriver en hendelse hvor du tror du ser hele hendelsen selv som ser i de første scenene. Men så viser det seg jo etter hvert at litt avhengig av hvor du har stått på den plassen, så ser du hva som virkelig har hendt. Og det i løpet av filmen, dette er ikke en god film også, så dere trenger ikke se den, men i løpet av filmen så utvikler da denne scenen seg, og at du begynner å få en mer dybdeforståelse av hva som faktisk foregikk. Og mitt forhold til kunnskap er jo nettopp det, at du kan jo tro at du sitter på det som er fakta, fordi fra ditt ståsted, og fra der hvor du, den verden du ser, så vil fakta og kunnskap for deg være akkurat det. Men så står noen på andre siden av kloden og ser akkurat det samme, og har en annen oppfatning. Men det er som jeg sier, altså fakta mener jeg fortsatt at ikke er hverken er kjønnet eller kulturelt betinget. Et faktum er et faktum. Men kunnskap, det er noe mer enn bare en statistisk forståelse av verden, så det, for meg så blir det mye, mye bredere, og det blir nok mye vanskeligere å sammenfatte i en artikkel eller i en forståelse av et tema. Ja. Det som også vi ser da, er jo at for eksempel disse artiklene om Palestina og Armenia, så er det viktige der er perspektivene. Hvis man får denne faktaene som kommer fra de ulike perspektivene, så kan man kanskje til slutt få en kunnskap. Men det er jo informasjonen vi kan presentere. Jeg kan ta det på skolesiden, så ser de det som informasjon eller om kunnskap? Jeg tror noe av det som er problematisk er hvis man som skoleelev alltid får et spørsmål om å bare gjenta informasjon, altså at man ikke vil be elevene om kunnskap, men bare må gjenta fakta. Og det var vi jo litt inne på i min presentasjon i sted, dette med at lærebøkene fremstiller informasjonen sin som om den var en nøytral sannhetsfremstilling uten noen form for agenda eller perspektiv, og det vil jo ikke være riktig. Sånn at jeg tror jo at elevene ofte er kritiske til Wikipedia, kritiske til en del kilder hvor de får beskjed om det, men det burde jo gjelde alltid. Så der er det jo et kjempeproblem, sånn skolemessig, at man burde lære seg det. Men altså, i forhold til dette med kunnskap og om man kan samle all verdens kunnskap, så tror jeg jo at jeg liker egentlig den visjonen, fordi jeg tenker at man kan prøve med en slags enighet om at det kanskje aldri kommer til å gå. Og det, jeg synes jo også det er, jeg har jo undervist mye i opplysningstiden som norsklærer, og da er jo dette med Dennis Diderot og verdensleksikonene veldig, veldig sentralt. Og jeg synes det har vært en fin ting å kunne linke Wikipedia til det, at man prøver å samle det man kan av kunnskap, og så tror vi vel aldri at vi blir helt ferdige med det. Men jeg synes ambisjonen er veldig god. Jeg har lyst til å... Ja, det er håpløst, men vi gir oss aldri, ikke sant? Sånn må det være. Det, jeg har lyst til å kommentere litt til det med skoleproblematikken, fordi problemet med bruk av bare én kilde, vi skal minne hverandre og lærerstabene våre om at Wikipedia også i stigende grad har en litteraturliste i bunnen av hver artikkel. Sånn at det er en å oppfordre dem til ikke bare å lese det som står direkte i teksten, men se at noen av de kildene, eller de litteraturen, de bøkene som det refereres til, vil ha ulike synspunkter, ulike vinklinger på stoffet. Vi sliter vel i norsk skole sikkert med at vi er en arv fra
den tiden konfirmasjonen ble innført som folkeopplysning. Og da gikk det ut på å lese en tekst og kunne den utenatt, ikke sant? Det var sannheten. Det var bokstavlig talt Guds ord, eller Martin Luthers, ikke sant? Så det skulle vi tro på. Og sånn har det vel kanskje vært at i Ibsens tid var det byer i Belgien vi skulle ha nok av. Vi har nok mye av den mentaliteten ennå igjen i alle hodene, også i våre hoder. Ja. Du må ikke si det. Nei. Hvis du har dette og annet, så... Ja. Still meg et bedre spørsmål. Jeg prøvde å klekke ut et spørsmål. Jeg har fått et spørsmål fra salen, to. Det er flere, det er bare tre som er her, hangler det på. Men bare helt kort spørsmål. Er det noen sjans, er det noen fare for at kommunikasjonsbransjen kommer til å invadere Wikipedia på en aggressiv og fiendtlig måte som vil ødelegge Wikipedia? Eller, i stor eller mindre grad, eller noe, eller aldri i verden, eller garantert kanskje, eller ja? Det er helt klart forretningsmessig lurt av de store PR-byråene å ha noen operasjoner som kan brukes til å gå inn og få endret på ting på Wikipedia. Altså det er helt klart at man tjener på. Og så ikke se bort fra at du snart får, la oss si neste House of Cards, altså at en Wikipedia-entry vil være en del av dramaturgien i noen politiske dragninger. Dere husker den der Wag the Dog, hvor man fikk postet inn en gammel sånn obskur plate inn i Riksarkivene, som passet perfekt å hente fram i forbindelse med han som har tatt til fange av han soldaten. Old Shoe. Så altså, dette vil alltid være en greie, og det vil være forretningsmessig lurt. Bare tenk deg hvis du er toppleder i en svær bedrift, hvor mye penger du har til å drive med sånt da. Ikke sant? Du har en årslønn på masse millioner, og det å sette av et par av dem for å redde ettermælet ditt på Wikipedia, det er småpenger. Så det er helt klart en men de kommer til å gjøre det gjennom stråselskaper og insentivordninger og ting i det skjulte. Så her kommer det til å komme ordentlig press på utenifra. Men så lenge man er klar over det, og man forventer det, og man gjør noen scenarier rundt det, så vil ikke de forsøkene være så til skade. Altså jeg tror dette er bare en måte verden går frem på. Det er jo også en bekreftelse på hvor viktig Wikipedia er. Ja. Bare sånn i forlengelsen der, før vi slipper salen løs. Heidi, dette er jo et spørsmål som knytter seg inn på politiske aktører. Ubehagelig som det enn er. Anders Behring Breivik anbefalte og brukte deler, altså brukte tekst i sitt såkalte kompendium på å anbefale et målrettet innsats på Wikipedia. Heldigvis så sa han, bare blås i norskspråklig. Jeg synes det var for smått, ikke sant? Men på å vaske artikler, ikke på å gjøre store faktafeil, men på å vaske inn et fiendtlig språk. Og Behring Breivik var jo aktiv på Wikipedia. Det må vi bare innrømme. Var ikke veldig vellykka. Men det var der. Er dette noe som man kan se i noen større grad komme fra politiske aktører? Altså at man gjenger inn, og kanskje da de minst seriøse og mest useriøse gjenger inn mest? Er det en fare? Jeg holder på å si, de dyktigste blant retorikerne og politisk prøver å vaske dette her inn i vår dagligtale. Mye til de som har mest fra før. Hvor du ikke trenger en gang kjenne igjen hvem de snakker om, eller si hvem de snakker om. Sånn at de trenger jo ikke en gjeng på å oppfordre wikipedianere, som nå har blitt arrestert for, ikke wikianere, til å gå inn og gjøre den jobben. Men at det er en fare for det. Men jeg synes det blir litt defaistisk, altså. Fordi at da sier man at det her har man har frihet og man har informasjon, men en liten klikk med mennesker som ønsker å ødelegge, vil klare å ødelegge det. Det tror jeg ikke noe på. Man snakker jo om the wisdom of the masses, wisdom of the crowd, og da er vi jo glad for at crowden som er det store vi, er mye, mye større.
Og det en som sitter fengslet, og resten av oss sitter her. Så det ja, men det alltid, men det alle de piggene som vi skal ha ute, og det skal, man skal være kritisk, og selvfølgelig skal jo det også være advarsler til oss andre om å engasjere oss. Uansett om det den klassiske debatten, om det lunsjbordet, eller om det på Wikipedia. Så jeg tenker at den advarselen den gjelder ikke bare Wikipedia, men det så typisk at det nye som konkurrerer mot det gamle der kritikken ligger, mens dette like farlig, eller like store muligheter for, rundt lunsjbordet på jobben. Så kritisk sans i skolen, folkens, det var heller en forkjempe for det. Da gjeng vi til The Wise Crowd. Kan du kanskje si navnet ditt og litt bitte grann? Jeg heter Lene Johansen, og jeg ble så engasjert i en del av skolestatistikken her, eller at jeg begynte å live-tweete den på Facebook og tagget en masse lærere. For øvrig omgår jeg alltid Wikipedia-forbudet når jeg har undervist med at du må ha minst to kilder, for da får du balansert det. Men denne Bent Johan Mosfjell, som vi snakket om litt tidligere i dag, skriver: problemet er ikke at Wikipedia ikke er korrekt. Wikipedia er meget pålitelig, også sammenlignet med lærebøker og andre leksikon. Problemet er at tekstene er alt for vanskelige for elever på ungdomsskolenivå i de fleste fag, spesielt naturfag og matematikk, og har alt for mye informasjon. For eksempel se det som skrives om ligninger. Og da kommer også en journalist inn med: ja, naturfagwiki er skrevet av fagfolk og ikke akkurat pedagoger. Så her har vi vel kanskje en utfordring om forenklet versjon av norsk, akkurat som de har på Simplified English. Hogne, dette må du svare for. I flere språk nå så har man jo begynt å lage egne Wikipedier for ungdom, hvor man forenkler. Men veldig mange av ungdommen setter pris på at det ikke er forenklet. Også, det er jo noe som kalles for russisk matematikk, men jeg husker, hvor man begynner med de konkrete, ordentlige uttrykkene allerede fra barndommen, men forklarer dem om igjen og om igjen. Men bruker ikke sånne pluss og minus uttrykk som vi har, men bruker multiplikasjon og divisjon allerede fra barneskolen. Så det er i forhold til å opprette en ungdoms-Wikipedia i Norge, så tror jeg ikke at vi er stort nok til å kunne gjøre det ennå, da det krever for mye av oss. I Sverige har de begynt med det, og selvfølgelig engelsk Wikipedia. Ja, jeg tenkte å si litt om det, fordi jeg har intervjuet en del elever, riktig nok videregående elever, og de har vært ganske flinke, men en av de tingene jeg synes har vært veldig, veldig fascinerende, det er å spørre de hvorfor de bruker Wikipedia, når man tenker over at i noen av de timene jeg har vært i, så har det vært sånn at læreren har sagt: dette kan du finne svar på hvis du ser på side 33-35 i denne boka, og likevel så velger du å gå på Wikipedia, og det er jo litt pussig, fordi at det virker jo som det egentlig er en litt sånn dårlig idé, men altså, det er mange skoleelever som sier at de oppfatter at Wikipedia, selv om det er skrevet for å være til alle, så appellerer det mer til dem enn en lærebok som er skrevet av lærere som vet nøyaktig hvilket fag de skal ha, hvor gamle de er, hva de har lest fra før og hva de skal lese etterpå, og skriver denne teksten for å forklare denne ene tingen. Og likevel så oppleves Wikipedia for mange som mer relevant, og det sier også noe om hvor vanskelig det er å treffe den ene eleven, fordi vi har jo blant annet tekstforskning i Norge som sier at i en og samme klasse vil forskjellen på den sterkeste skriveren og den svakeste skriveren være cirka 6 års forskjell, ikke sant? Det betyr at du sitter med en klasse med barn fra 1. til 6. klasse, da, hvis vi overdriver litt, ikke sant? Så det å treffe en elev eller et gitt publikum, det er så vanskelig uansett, så jeg vet ikke om det er noe jeg ville prioritert som Wikipedia, altså. Jeg tror kanskje det viktigste er at en og samme artikkel kan, og det synes jeg mange av artiklene gjør, at de starter med et litt sånn enkelt oversiktsbilde, og så blir det verre nedover etter hvert. Det blir liksom dypere og dypere og dypere. At man kan fokusere på det. Altså enkel forklaring først, og så dybden etterpå. Jeg synes mye av det som er på Wikipedia er ganske tilgjengelig, faktisk. Men vi skal se på den artiklen om ligning. Ja. Den er sikkert fikset allerede nå, tror du ikke det? Skal vi ta et spørsmål til på salen, så må jeg ha The Magic Stick. Du må sette en rett med siden.
Hei, Andreas Kolle, ivrig Wikipedia-skravler. Og jeg egentlig litt opptatt av dette med leksikalsk språk, som dere har vært litt inne på. Nå siden det sånn at Wikipedia alltid ønsker leksikalsk språk, så vil jeg si sånn at det dumt at hærverk foregår, men det jobbes jo alltid mot å bli kvitt det hele tiden, så jeg nok ikke like pessimistisk. Men først til skolereferansen. Altså Wikipedia skal ha et leksikalsk språk, og det slås jo ned på i den grad det får til vektet eller meningsytrende språk og definitivt selvstendig selvstendig forskning heter det. Jeg lurer på om det har noe som helst å si for elevene mot da lærebøker som da, hvis vi skal tro Bent Johan Mosfeld, trekker kvinnene som leser, jentene mot sosialisme og mennene vekk fra lesebøkene, det at det faktisk er nøytralt språk. Og så til Dag Inge Fjell, nettopp fordi det er nøytralt, så jeg har tenkt litt på hvordan kunne da for eksempel Wikipedia brukes, for du snakker om at man skal fjerne stygge ting som sies om folk, det er i hvert fall det vi har fått inntrykk av, eller stygge ting som sies om bedrifter, eller ting som er assosiert med bedrifter. Men hvordan kan for eksempel reklamebransjen bruke det å skape artikler, som da likevel er nøytrale fordi det er et leksikalsk krav, men likevel som gir en god, om ikke vektet, informasjon om et selskap? Det var til... Jeg var litt usikker på nøyaktig hva spørsmålet til meg var. Kan du bare gjenta det kjempefort? Ja, jeg vet ikke om jeg kan svare på det, men min antakelse er at elever flest vil oppfatte både skolebøker og Wikipedia som forsøksvis nøytralt. Altså, det er jo veldig få, for det synes jeg er en utfordring med veldig mange skolebøker, og det er det mange, altså innenfor forskningen på lærebøker generelt, så er det enighet om det, at det er et problem at lærebokforfatteren later som vedkommende nærmest ikke finnes. Og jeg har sett et opptak fra en naturfagstime, og også skrevet en artikkel om akkurat denne ene ytringen, som jeg synes er sammen med gode kollegaer veldig fascinerende. En naturfagstime på barnetrinnet, hvor en elev, hvor læreren sier, det er tredjeklassinger, så sier læreren på et tidspunkt, ja, her er forfatteren sånn og sånn, og så er det en elev som sier, har sånne bøker en forfatter? Ikke sant? Altså, er det sant? Og det er ganske talende, synes jeg. Så jeg tror ikke elever flest oppfatter at bøkene deres er veldig, at de har noen tydelig forfatterstemme, snarere tvert imot, og det er egentlig litt problematisk i seg selv, men det er noe en gang sånn det er. Så jeg tror det viktigste er at lærere må være flinke til å gi oppgaver hvor man ber eleven ta et standpunkt, finne motstridende informasjon, og det var det noen som var inne på før i dag også, at dette med presentere ulike sider av en sak og få det til å gjøre noe med det. For informasjonen i seg selv er ikke verdt så veldig mye hvis ikke du kan få gjort noe med den. Så det er der vi må sette inn støtet, tror jeg. To ting. Det ene er jo da at selve språket og sånt, og det, jeg tror det er en konsekvens av at de som skriver der er mer enn gjennomsnittlig opptatt av det de skriver om, og kanskje kommer da veldig lett inn i en sånn intern språk for de som er opptatt akkurat den saken. Og at det er grunnen til at språket er som det er. Men det synes jeg også er noe med sjarmen i det, altså at det er ikke noen sånne språkevaskere som sitter der. Ja. Er det språkvaskere der? Er det det? Ja, ok. Da tok jeg feil om det. Det er ikke en samme språkvaskere nå. Er det en komité? Jeg er veldig aktiv på Wikipedia. Til sammen er det kanskje 200.000 redigeringer, men det er på andre. Og jeg er på Wikipedia hver dag. Vi har riksmål, og vi har bokmål, og riksmål heter den norske bokmålsutgaven da. Og det er noen som skriver veldig radikalt bokmål, og jeg holder meg langt unna de artiklene, så jeg orker det omtrent ikke, fordi at du kan ikke rette på noe omtrent, for det er. Og på den andre, på samme når det gjelder riksmålsartikler, men dette vet ikke nye bidragsytere, de retter på dem hele tiden, kommer inn og, nå fant jeg en skrivefeil, det heter ikke sånn og sånn, ikke sant? Så det er veldig mye språk, og det er noe av det som er konflikter om hos oss også. Ganske sånn bittre konflikter mange ganger også, mange. Så det er vel, det er ikke riktig. Ta det andre som er interessant.
Altså dette med selskap og PR og sånt. Fordi hvis vi ser da på, og det jeg mener da, det er at det vil, altså det er nok, jeg mener at vonde ting bør stå. Ikke sant? Altså det er, selvsagt må det stå. Det jeg samtidig sier er at det er sikkert mange som overvåker Wikipedia for å tilby hjelp til de bedriftene som får opp litt sånn vonde ting i historien. Okay, det er det jeg sier, så jeg er tilhenger at vonde ting skal stå. Men et eksempel, og det er Nestlé. For på da Wikipedia Norge sin Nestlé-side, så er det sånn hyggelig, fin om at jeg var den største produsent, og de holder til der, og de har i Nestlé Norge så mange medarbeidere, og historie, og så står det da morsmelkerstatning, at de var pionerer på det. Og dette er hyggelig som pressemelding, dette er sikkert lagt inn av Nestlé, eller noe som, men du så ingenting her om disse vanskelige sakene, ikke sant, ingenting. Og det jeg tenker da, det er følgende, det er at de som har Nestlé som kunde, som Worldwide Public Relations omdømme prosjekt, ikke sant, de sitter og overvåker denne siden her. Og hvis det da dukker opp en entry rundt den morsmelkserstatningssaken, den vonde saken, så lyser det på varsel, ikke sant? Og da ringer sjefen i omdømmefirma til Nestlé og varsler om det, og sier at jeg kan godt prøve å gå inn og jobbe med dette. Og så sender han et budsjett for det, og så sier da Nestlé-sjefen at ja, gå i gang, og så begynner det. Ikke sant? Få det modifisert, ta det bort og så videre. Og det, sånn er business. Sånn er business. Det er sånn det skjer. Det at det står noen vonde ting om Nestlé er en newbies-mulighet for omdømmerådgiverne til Nestlé. Det er sånn de holder seg i livet. Det er sånn de kan bo i Asker og Bærum. Så det, jeg bare påpeker prosessen her, og at dette er en business. Dette er en butikk. Ikke sant? Så det som står her er så snilt og fint, og det er jo ingenting av de vanskelige sakene som står her. Ja. En liten kommentar etter Heidi, kanskje? Jeg synes det er i hvert fall fabelaktig at vi nå kan nevne Nestlé og morsmelk og Nestlé og morsmelk, og dere som sitter der hjemme kan søke opp Nestlé og morsmelk og kanskje hjelpe den artiklen litt. Og så tror jo de at de som har da redigert den, tror de har gjort en kjempejobb, men i stedet for så sitter vi jo 100 mennesker her og diskuterer den, og forhåpentligvis noen flere der ute nå og diskuterer den, så hvor smart det er kan man jo debattere. Men det jeg hadde tenkt å bare kommentere kort var jo dette her med nøytralt språk. Fordi nå har vi jo en kilde, nemlig Bent Johan, og ærevære han for det, på at jenter trekkes mot sosialisme på grunn av vridde skolebøker. Jeg er helt overbevist om at skolebokforfatterne er overbevist om at de selv skriver nøytralt og objektivt. Ja, men jeg husker jeg leste skolebøkene til søsteren min da hun var noen år yngre enn meg, og jeg selv var ungdomspolitiker på høyre sida, og leste om den industrielle revolusjonen, og det var jo det at de snille bøndene dro fra bygden og ble misbrukt av slemme industriherrer. Men det er 20 året anekdotisk, og jeg vet ikke hvordan de er nå. Men også der, hvis det er riktig da, la oss ta det som en hypotese, og man tror på Wikipedia at det er et nøytralt språk, og 80% av Wikipedia skrives av menn. Og så sitter vi her og innbiller oss at det språket, det er det som er nøytralt. Det er jo ikke gitt at det heller er 100% riktig for hva som appellerer til. Og vi ser jo også at mennesker, når vi snakker om retorikk, og jeg holder en del kurs i retorikk også, logos og patos, ulike publikummer tiltrekkes ulike språk, noen er mer opptatt av logos, faktabaserte, og lar seg overbevise av statistikk. Det er dessverre i mindretall. Men jeg tipper at dette er en type forsamling som det appellerer til, mens de, dessverre de aller aller fleste, de lar seg appellere til av patos og følelser. Og det beste er jo om du klarer å kombinere altså 70-30% i en tale, så vil du få med deg hele forsamlingen og skyve de over i en meningstilfelle. Men Wikipedia da appellerer ikke til patos, hvis det ikke gjør det. For meg så er fakta, jeg appellerer til min empati. Når den er faktabasert, så får du opp min empati, men ikke hvis den er ekstrem emosjonell, da mister jeg empati. Men der, jeg tror jeg er en liten avviker der, også apropos. men det å da snakke om nøytralt språk, da tror jeg også at vi trenger litt større debatt om akkurat det. For det kan godt hende at det ikke er det.
ser det som en invitasjon til et annet seminar en annen gang, men så for salen. Det var en kort kommentar til det her med den omdømme-businessen. Jeg tror det her en sånn evig loop som kommer bare til å gå, rett og slett fordi du har også på den andre siden for den her omdømme-businessen, så har du folk som virkelig sitter og koser seg med å dra de her detaljene fram i lyset igjen. Det var jo altså, hun som ga navnet til den effekten her med at det ikke går an å fjerne ting fra nettet. Barbara Streisand fikk jo føle det her virkelig godt på seg, og jeg tror faktisk ikke det mulig, men det vil jo si at de her kommer alltid til å være business da. De kommer alltid til å ha noe å gjøre og tjene penger, rett og slett på grunn av de folka her. Så Bærum blir ikke avfolka med det første. Det var et spørsmål bak her. Helge Høyfødt, mitt spørsmål gjelder nok særlig skoleungdom, men også dominansen av Wikipedia blant unge mennesker, og hvor lenge kan det virkelig vare? Vi leser i avisene om at video og bilder har en voldsom utvikling hvor de overtar for det vi tradisjonelt har tenkt som internett. Facebook og andre kjempestore selskaper er i ferd med å kapsle brukerne sine inn innenfor sine gjerder og gjøre det vanskeligere eller mindre lettvint å gå ut av gjerdet eller over gjerdet og søke kunnskap andre steder enn i de sammenhengene som de legger til rette. Og som om det ikke er nok på offentlige nettsteder i Norge, jeg er nettredaktør i staten, så merker vi det at både sentral stat og webleverandørene våre forteller oss at nyttig innhold, det er at vi skal bli mye mer lik nettbutikkene. Det er transaksjon, det er det at brukeren kommer inn på nettstedet til helsetilsynet og skal gjøre noe der, som er det vi skal trakte etter. Og da må vi prioritere, du må prioritere, Helge, sier de. Og jeg sier at Stortinget har gitt befolkningen 35 rettigheter når de møter helse- og omsorgstjenesten. Internett har plass til å fortelle faktisk om alle sammen. Jeg vil ikke prioritere de fem viktigste. Og dette er utviklingstrender som er veldig dominerende. Wikipedia ser ganske utrendig ut, og når kommer det den effekten at den så å si feies av banen blant unge mennesker, eller kommer den ikke? Ja, det var et godt spørsmål. Jeg antar at alle følte seg kallet. Ja, se her. Nå skal vi se. Jeg var på en TNS Gallup, sånn Interbus, som det heter, presentasjonen på onsdag. Og der sier det at nå i 2015 så er 60% av nettrafikken er fra mobil eller nettbrett. Og så sier det at over 60% av mobiltrafikken er altså iPhone. Og det som er den store styrken med Wikipedia, det er jo at jeg veldig lett kan faktasjekke alt fra iPhone min, som da er den viktigste enheten i hele internettet. Sånn at når du da, så jeg tror at det der, alltid er kontekstbasert. Så hvis du da er på arbeidsplassen rundt lunsjbordet, er ute, tar en øl, så er det veldig greit å ha Wikipedia, og ikke måtte se en film. Mens når du sitter hjemme, så er ofte et foredrag på YouTube er veldig bra. Og så er det sånn at du da må etterpå gå inn på Wikipedia og lese om det du nettopp har sett. Så jeg tror det er begge deler. Og da kan man veldig lett bruke den klisjeen. Det gjelder å ha to tanker i hodet samtidig. Ikke sant? Altså det er, men det er så begge ting, men det er bruker, altså det er situasjonsbasert. Optimal informasjon, det er Wikipedia. Det er ingen som kan slå det. Hvor lett det er å hente ut informasjon. Sånn som jeg så Heidi satt ved siden av meg i stad og sjekket alt fra iPhone. Ikke sant? Du kunne ikke hatt en video på det grann der. Og nettopp Målbladet, sånn at det er alltid sånn at det går parallelle fremtidsløp. Det gjør det. Og husk også det at i Storbritannia så var det jo opplest og vedtatt at skoleungdom ikke lenger leste tekster. Og det hadde de sånne Blair-regjeringsutredninger, og det var plutselig nok rett før Harry Potter-bøkene kommer. Som også da kom som helt fra det store intet. Så Wikipedia kan leve i det beste vedgående, men det som hadde vært veldig interessant var om man også hadde litt sånne instruksjonsvideoer på akkurat det du har lest på websiden.
rundt noen ting, ikke sant? Det du nå har lest, så kan demonstreres på følgende måte, følgende animasjon. Men jeg tror akkurat den der virkelig hardcore oppslagsverk på iPhone din, det er det som folk virkelig trenger. All webtrafikk viser det. Ja, jeg tenker også at altså når det gjelder skole, så er det jo sånn at det er ingenting som forandrer seg så sakte, både heldigvis og dessverre, som skoler. Altså det tar lang tid å endre skoler, og sånn at innenfor et skolesystem så vil elevene gjøre det som lønner seg til enhver tid, og det de opplever at gir mening i skolehverdagen. Sånn at der er ikke jeg, altså jeg tror ikke det kommer til å skje noe fort der, uansett hva som skjer ellers. Men jeg tror også en veldig sånn fordel med Wikipedia og mye annen informasjon på nett, er at den er søkbar og tekstbasert på en annen måte enn for eksempel videoer og bilder kan være, fordi en video i seg selv er jo bare søkbar via tekst der også, så noen må i tilfelle da transkribere den eller forklare den med tekst for at det skal fanges opp. Og når jeg har på en måte slått fast i dag at alle skoleelever løper til Wikipedia, så kunne jeg også ha nevnt at det er ikke direkte, de går via Google, ikke sant? Sånn at det de sier er at de googler, og så havner de på Wikipedia hver gang. Så de velger ikke Wikipedia hver eneste dag, de går via Google inn på Wikipedia. Sånn at det er noe der også, noen mekanismer der som gjør at jeg er ikke... Altså innlegg på Facebook for eksempel, de er ikke søkbare på samme måte, så lenge vi har den søkbarhetsmekanismen, så tror jeg ikke det vil skje sånne massive endringer så veldig fort. Men om 10-20 år så vet jo ingen av oss. Og det er en utvikling som du sier, som går mot mer og mer bilde, mindre og mindre verbal informasjon, men jeg tror ikke det kommer til å gå sånn kjempefort. Jeg fikk veldig lyst til å stille et spørsmål til den i panelet som... Altså man sier det at å leve er å lære, og den som da sånn sett har levd lengst og lært lengst, kanskje mest, men i hvert fall lengst. Lars, du gikk på skole en gang i tida, og du gikk ikke på skole sånn daglig nå, på barneskolen i hvert fall, men har du noen idé om hvordan, altså, hvor langt unna din skolesituasjon er dagens situasjon, der man har Wikipedia i klasserommet, altså der du får tak på dette her? Kan du ta med på en liten sånn tidsreise fra den gang til nå? Og hvordan stender dette her i et perspektiv? Ja, da skal vi til 1951. Ja. Men da fantes Wikipedia i formen leksikon og den store familieboken som mange pene hjem hadde. I tillegg til å være møblert, så hadde de familieboken, hvor det stod veldig mye. Og det var den vi brukte da som kunnskapskilde. Hvis vi var heldige som jeg var, og hadde også foreldre som var godt utdannet og hadde mange bøker og hadde også andre kilder, så var det jo etter hvert en åpnet til seg at det fantes noen historiebøker der i hylla som vi kunne bruke. Og det var masse stoff å hente i heimen. Men det var selvfølgelig ikke sånn for alle. Det var ikke alle norske hjem som hadde noe særlig bokbestand. Så jeg var nok der blant de heldige. Men stort sett så var det ganske mange i Norge der. Og jeg husker en ting jeg leste i av alle rare steder i det amerikanske Life-magasin i en gang faktisk på 60-tallet tidlig. At det var de hadde en undersøkelse om bokbestanden i forskjellige hjem i forskjellige land. Og der skåret Norge kjempehøyt. De hadde holdt en eller annen på en eller annen måte hadde de undersøkt det der og funnet en statistikk som at i en norsk hjem som var det faktisk veldig mange hundre bøker i et hvert hjem, og gjennomsnittlig veldig stort. I Amerika kunne det være opp til 4-5 i høyden i et alminnelig hjem. Det er ganske interessant. Så vi har vært en veldig opplyst folk ganske lenge, og Wikipedia hjelper oss til å bli enda mer opplyst. Jeg har jo ikke direkte befatning med skole selvopplevd på nok så mange ting, men jeg har hatt barn relativt nylig i skole, og jeg vet jo at det er nok så annerledes, så jeg vet at mine barn var der da akkurat den digitale revolusjonen kom, og jeg bor altså jeg også i Asker, hold dere fast. Der ble det altså en flom av datamaskiner i klasserommet, og det tror jeg var ganske ødeleggende på mange måter, fordi det ble til at de gjorde alt annet enn å følge undervisningen. De satt og så på all verdens pornografi, for alt jeg vet.
Ja, hvorfor ikke? Det ville jeg gjort hvis jeg... Selvfølgelig har du gjort det. Men det, var, det, det ødela læringsmiljøet altså på det punktet. Antagelig har det bedret seg etter 80-tallet eller 90-tallet. Jeg vet ikke nok om det i dag. Nei, jeg håper det, går, håper det er bedre. Altså, jeg bor på Nesodden, og det gjør til med Hogne også, som, og vi kommer jo ikke for det samme blitt hjemme i Bærum. Men Hogne, du har jo barn som er på, i skolen, ikke? Da du var ung på skole, og nå, og, altså, lærer man på samme måte, og hvordan stender Wikipedia inn i den endringen du vil tippe at du ser? Informasjonen er jo mye enklere å nå i en Wikipedia enn det er i et leksikon. Bokleksikon, han er det. Så altså skole er skolen i dag er mye bedre enn den skolen jeg gikk på. Og Wikipedia er en del av det, sånn som jeg ser det. Det er en mye mer utviklet skole. Det er, man presenterer mye mer i dag. Man går grunnigere gjennom stoffet. I den skolen jeg gikk på, så var det mer lytter. Det blir mindre og mindre lytter. Og mer kunnskap og mer læring. Så skoleforskerne gjør en, jeg tror de gjør en bra jobb. Og det er nesten som å score for åpent mål, vet du. Men dere sier dere bor på Nesodden, jeg antar dere har internett der ute. Ja. Men den Wikipedia-artiklen om vaksiner anbefales. For all kunnskap på en måte om vaksiner, det ser ut til å stoppe med Nesoddbåten. Poenget er jo, og det de sier, altså jeg hørte hva han heter, svenske økonomiprofessor Nordstrøm. Nei, Nordstrøm. Ja, i går, Kjell Nordstrøm, og han sier jo det at for hver generasjon så blir vi smartere. Jeg er litt usikker på om det er kognitivt, det er det kanskje også, men det er jo fordi at vi til enhver tid står på kunnskapen som generasjonen foran oss har opparbeidet seg. Og det er jo ikke en tabla rasa her, altså vi er jo ikke tomme, om vi er tomme når vi blir til, så er vi i hvert fall ikke det, etter hvert fall vi går videre på all forskning, så vi slipper jo å gjøre alle de bestanddelene en gang til. Og Wikipedia er jo en av de som gjør at den nettverket av kunnskap er levende over hele kloden, som man tidligere da måtte tilhøre en sekt eller bibliotek eller være en munk for å få tilgang på, og derfor kunnskapen ble avkortet. Så jeg vil jo si at Wikipedia definitivt har en rolle, og vi kognitivt i hvert fall tar oss kortere tid å lese en tekst enn å se en video eller lytte til noe. Så hvis man skal ha at kunnskap skal gå raskt, så lønner det seg fortsatt å lese, og det er derfor jeg aldri ser VGTV, men jeg vil heller ha en artikkel. Men jeg må jo alltid mobbe mitt eget parti også. Vi satt jo her i helgen og skulle ha diskusjon, sånn rundebordsdiskusjoner, hvor vi satt 8 mennesker med smarttelefoner foran oss og diskuterer et tema, så sier hun ene at vi kommer nok ikke videre i denne diskusjonen, for vi har jo ikke fakta. Nei, men vi har mobiltelefoner. Altså, hun ville stoppe diskusjonen, men vi hadde altså mobiltelefoner, kunne google, finne ut av det vi lurte på, sånn at vi kom oss videre i diskusjonen. Men fortsatt sitter det altså voksne, presumptivt smarte mennesker, og ikke kommer videre i en diskusjon fordi at de ikke har fakta tilgjengelig, med da 8 smarttelefoner foran seg og nettilgang. Så man kan jo gi håp til fremtidige generasjon, og så kan man jo se at ting går kanskje ikke så fort som man skulle ønske. Ja, jeg kom i fare for før i dag å nevne på en måte begrepet den eldre garde, men jeg kommer jo til å avsløre med den nåværende kommentaren at jeg nok er den mest sånn gammelmodige av oss alle sammen. Fordi det er veldig stor forskjell på en måte tilgang til informasjon og kunnskap. Sånn at når man snakker om Wikipedia som kunnskap, så tenker jeg at det kan det godt være. Og hvis du for eksempel skriver en artikkel, så viser du kunnskap gjennom å skrive den. Men om alle som har tilgang til den artikkelen
automatisk får kunnskap, det vet jeg ikke. Sånn at det er noe der også, og det er det som bekymrer mange lærere med Wikipedia. Så jeg er ikke, altså jeg har veldig forståelse for det standpunktet også, når lærerne sier at de synes dette er litt problematisk, at man bare kan gå og finne ting og gjenta det, og så er man ferdig, og aldri på en måte lese lange tekster, diskutere de, og jobbe på den måten, fordi du har tilgang til fryktelig mye, men om du lærer mer av det alene, det vet jeg ikke. Og når vi diskuterer skole, så synes jeg det er fryktelig viktig å si en ting til også, og det er at det som overrasker meg mest som skoleforsker, det er forskjellen på hver enkelt skole. Jeg mener nesten at det ikke går an å snakke om skolen i dag, fordi jeg vet ikke om den finnes, eller jeg klarer i hvert fall ikke å beskrive den, fordi det kommer så utrolig an på hvilken skole du havner på, og der får nesten jeg lyst til å bli den mest politiske av oss også, for det er et litt sånn skolelotteri og lærerlotteri. Hvilken klasse havner du i, og hvordan jobber de der? Kanskje det er en skole hvor lærerne er kjempeoppdatert og lar elevene for eksempel skrive Wikipedia-artikler, bruke internett, gjøre sånne ting, og så er det skoler hvor de har låst inn en iPad til hver elev i et skap til enhver tid. Det finnes også, og det kan godt være samme skole, men to forskjellige lærere i A- og B-klassen. Så hvordan man jobber i skolen i dag, det er ikke helt godt å si sånn på individnivå, men man kan si noe generelt selvfølgelig, men det største trekket er forskjellen. Så at Wikipedia har blitt en del av skolen, det er det, men det har ikke nødvendigvis blitt en del av undervisningen for det. Så, ja. Ja. Kan jeg bare si noe? Lene sendte meg en link på, om et oppslag fra et veldig, veldig lite sånn Thomas PR-byrå, som da selger Wikipedia-rettelser og sjekk for $300. Det er jo prisen, så det er et lite marked der, og det var en sånn tomannsbedrift som det var oppslag om. Men det de gjorde var å gå etter faktaene, altså sjekke fakta og sjekke citations, så det virker helt greit. Men en ting som slo meg også, det som er verre, det er jo for eksempel Scientologikirkens evne til å gå etter kritikere, som virkelig er ille. Og de har så mye penger, og de kan kjøpe opp så mye advokatbistand på sånne retainere og lage drittpakker og holde på, så etter hvert så er det flere og flere som ikke tør å gå i strupen på det gærne greiene der. Men heldigvis så leser jeg da på Wikipedia.no om denne omstridte bevegelsen som er grunnlagt en science fiction forfatter, flott, nyreligiøs, mens tyske myndigheter beskriver seg autoritær, antidemokratisk og kommersiell, ja. Og her står det Scientologikirken påberoper seg millioner av medlemmer, altså de anfører seg millioner av medlemmer i 159 land. Så det er på mange måter litt sånn der siste skansen for fakta rundt svindelprosjekter i verdenshistorisk klasse. Altså det er Wikipedia sin rolle, og det er også det fine ved at det er liksom ubesuddla kommersielle interesser. For la oss si den dagen at det dukker opp annonseplass her. Ja, ikke sant? Fordi det er jo greia. Bare tenk deg hvor mange sånne leger som har sånne blogger og hjemmesider, og de omsetter for millioner av kroner. Fordi de har selvsagt legemiddelindustriaktører som annonserer der, og som betaler full pris. Og sånn Lyndon Johnson ble så mektig, for han hadde en TV, nei, ikke det, en radiostasjon nede i den lille byen han bodde i Texas, som hadde enerett på å sende radio der. Og gjennom kona som han da satt som leder for denne radiostasjonen, så omsatte de noe inn i helsikes med et radioreklame, som ble valgkampkassa hans. Så smøring og ting og tang, ikke sant? Plutselig så er det da Scientologikirken som er annonsør gjennom et nettverk som påvirker det. Så, ikke sant? Det er jo worst case, så kan du legge ned hele greia. Så det at du er på mange måter, og dette bør kommuniseres. Ikke sant? Dette er viktig, unique selling proposition til verden. Det er at Wikipedia kan ikke bli besuddlet av penger fra Scientologikirken som ønsker å stanse faktabasert informasjon om dem. Det er prisen Wikipedia er villig til å betale. Og da er man villig til å sutte litt på labben, som heter. Er det ikke det heter? Og heller suge litt på labben. I stedet for villaen i Bærum. Altså, det er helt greit. Fordi det er noe som er viktigere enn penger, og det er
Det er katedralen, altså det er innholdet, det er sjela, og den er ikke til salgs. Så det er viktig. Det var så gode ord at jeg tror jeg vi la stå som de avsluttende fra panelet, hvis det er greit. Kan vi gi en liten applaus? Det er ikke bare gamle gubber som jeg som skriver på Wikipedia. Wikipedia er for menn og kvinner og unge og gamle og alle som har lyst. Det er kjempeenkelt å redigere Wikipedia. Du trenger ikke noe kurs. Bare trykk rediger, så er du i gang. Wikipedia er en del av hverdagen. Ikke ta det for gitt videre. Vet du noe mer enn det som står i en Wikipedia-artikkel? Ikke vær bleik. Trykk på rediger. Vi kan lese om barnetv med Wikipedia. Ikke mer på. Ja, alle kan redigere i Wikipedia. Det er bare å trykke rediger.